Missing someone, love with all your heart. Hei og vi flys opp. Det er mandag, klokka halv kvart over sju. La oss dra på trening. Used to push a black Impala with some tint. My note was almost more than half my rent. All my money went to one expense. I know that don't make no kind of sense. Back then I used to drive off Mason. Those cops not used to the faces. We got, they would run my plates and we stopped, but I just left work while I restocked. But they see my whip and they see pots on my outfit. They think Treetop got a head full of steam like a teapot. Better do what he say or you get shot. Ooh, who are you? See you like red, must be a Piru. If you went to work, why bring the crew? What you think, black folks don't carpool? Better would have been a crib if my shirt turned blue. Keep your hands on the wheel, sir, 10 and 2. I stopped this car cause you did too dark. You know that's a lie, that ain't true. It's cause I was a crime. I used to think that it would change when I got rich, when my house would need a 40-acre fence. But having money only really made it worse, especially for the one who cracks the whip. Rich folks still don't get passes. New stats don't change your status. Old wounds don't seem less callous, cause we still condone this madness. This routine stopping traffic just needs to stop and vanish. When those folks left that office, I thought we stopped that practice. But they still like, ooh, who are you? That's a nice car, sir. What do you do? What do you sell? What are you paying? And what hood you from? Who's your crew? What you think, black folks can't be rich? Hands on the wheel, 10 and 2. I stopped this car cause you tend too dark. You know that's a lie, that ain't true. Sånn, da var jeg hjemme fra trening. Ikke det en som veldig fornøyd for? Men jeg bare tenkte at jeg kunne vise dere liksom litt ting som jeg bruker på trening, som dere spør om hele tiden. Så jeg bare tar alt her nå, forteller dere alt jeg har med meg på trening og hvor det fra. Alright? Så for det første så treningstøyet mitt er som regel fra I Can I Will, Gymshark, Peach har jeg begynt å kjøpe fra nå, tights.no. Det liksom de stedene jeg har kjøpt treningstøy fra nå, og jeg veldig fornøyd med alt sammen. Neste headsetet mitt, det det veldig mange som spør om hvor jeg fra, det fra Bose. Jeg vet ikke hva denne modellen heter, men den her ikke noise cancelling, i hvert fall, så det kun bare et headset med, som trådløst, åpenbart. De her veldig bra til trening, og de sitter veldig bra, veldig myke. Alt veldig mykt og behagelig, og veldig bra å bruke generelt når du bare skal ta bussen, fly, reise, trene, whatever. De her kjøpte jeg i 2018, så jeg husker ikke, jeg vet ikke om de her finnes akkurat nå, i denne fargen. Jeg har hatt de så sykt lenge, men neste vektløftingbeltet mitt. Det fra Better Bodies. Better Bodies. Og det her tok jeg, eller jeg fikk det til bursdagen min av pappa. Og greier det at jeg tok utgangspunkt i den størrelsen jeg brukte i herrebelter, og det var ekstra small. Og den her ekstra small, den passer akkurat. Hadde jeg bestilt det på nytt nå, så hadde jeg nok tatt small, bare sånn at det, for det går akkurat igjen foran. Og det fortsatt litt stivt, så det kan hende jo at jo mer jeg bruker det, jo mer på en måte bedre sitter det rundt livet. Men akkurat nå, så tenker jeg at jeg skulle hatt en M, nei en S. Det jeg liker med det her beltet er at det god support bak på ryggen, ned mot korsryggen. Så den smal rundt livet, så ikke man får vondt i ribbeina og sånt. Så det disse knee-sleevesa mine, som jeg bretter alltid den her veien. Og de her må jeg vaske nå. Jeg bretter alltid den veien her, for da kan jeg bare skli den på, og så bretter den på. Men jeg har, de her fra XXL. Jeg kjøpte de for noen år siden. Den ene lilla, den andre rosa, fordi hadde ikke samme farge. Og de har jeg ekstra smål, for de skal sitte stramt. Og de her kun for å varme opp knærne mine og holde på varmen, fordi jeg har veldig mye luft i knærne, så de knekker ekstremt mye. Fordi jeg har luft, og da fikk jeg beskjed av både leger og PT'er og hele pakka å bruke knee sleeves. Det gir også litt support når du løfter vekter, som kan gi deg altså muligheten til å løfte mer vekter, for du føler deg så stabil. Det neste løftvekting i skoene mine, som fra Reebok. Og det her
22 millimeter og 2,2 centimeter med hæl. Og grunnen til at jeg bruker de her er fordi at jeg har revet av mobiliteten etter squats og sånt. Så det her gir meg muligheten til å komme dypere ned i en squat og få mer stabilitet. Og det er bare helt enkelt fordi at jeg har veldig kort overkropp, for eksempel. Min rygg går ikke naturlig som en sånn fin svai. Min er rett, og hoftene mine er høyt oppe, så jeg lener meg mye fremover i squats, fordi jeg klarer fysisk ikke å ha den rett, for jeg er ikke laget sånn. Jeg funnet ut av det senere nå at det er helt normalt, at så lenge ryggen min er stram, så går det fint. Kjøpte de her når jeg gikk på CrossFit, fordi vi tok mye clean og snatch og front squat og back squat, og da hjalp de her ekstremt mye med å få en bra teknikk. Jeg vet ikke, jeg bruker det, for det føles bra for meg. Du kan også bare legge en vekt, en 2,5 vektskive under her, når du tar squats og sånt, men jeg har skoene, og det føles bra for meg. Så jeg bruker de her bare med squats, og hvis jeg skal gjøre clean og snatch og sånt. Men jeg bruker de ikke resten av økta, for da bruker jeg Converse. Med flate, fordi det er veldig bra å bruke flate sko, spesielt når du tar markløft og hip thrust og alt sånt der. Jeg bare synes de her er veldig bra å trene i. Jeg trener i de på overkroppsdag også, fordi jeg trenger jo ikke noe støtte når jeg seriøst bare gjør overkropp, så da bare har jeg på de her. Så det er bare helt vanlige sånne lave Converse. Så er det pre-workouten min. Det får jeg også veldig mye spørsmål om. Jeg startet med I'm fucked up. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg startet med, hva heter den? The Cursed Green Apple, fordi, men jeg har hørt i ettertid at den ikke er så sterk og ikke så bra. Men den er veldig fin å begynne med hvis du er nybegynner. For da, jeg vil anbefale til å begynne med en som ikke er så sterk helt i begynnelsen. Hvis ikke, så kommer du ikke til å, få pekkerne hvor mye du klør. Men siden jeg har brukt det et par år nå, så bruker jeg I'm Fucked Up. Og nå har jeg Blue Ice Rocket. Fikk endelig tak i den, jeg føler den er utsolgt overalt. Så det smaker bare den der. Hallo, den isen der fra Amerika. Jeg vet ikke sånn alt hva som er i en pre-workout, men jeg vet at det er mye koffein i den her. Og at det skal gi deg på en måte nok energi og sånt for at du klarer å prestere bedre. Og det har jo, ja, jeg vet ikke, det her er vel sånn som for hver enkelt man kan tro på det eller ikke. Det høres kanskje litt teit ut, for jeg ikke vet helt hva som er oppi her, men jeg bare hører på folk. Og det, jeg føler bare at det gir meg litt kick. Så liksom begynner trening, jeg føler meg sterk, og det smaker godt. Og jeg dry scooper det, så jeg tar en skje. Og det er vel egentlig det. Og så er ryggsekken min fra Reigns. Og så har jeg alltid med Ventolin min, fordi jeg har astma. Og jeg bruker den ikke alltid. Jeg har ikke brukt den. Jeg bruker den først nå, første gang på nesten et år, halvt år, så det var det. Nå skal jeg spise frokost. Ok, i dag er det tirsdag. Jeg tenkte at denne videoen her kan bli en sånn type treningsvlogg, som hva trener jeg i løpet av en uke. Vlogg? Hadde ikke det vært gøy? I dag er det overkropp, det er vel rygg. Klokka er nå snart 7:30, så jeg skal bare spise den her kjapt, og så gå til bussen. Jeg bruker Aerobics program, og på dette programmet så er jeg på uke 6 nå. I dag så er det rygg og biceps. Den er økt, synes jeg er litt jævlig, men den er gøy også. Så jeg trener alene den uka her, tror jeg, fordi jeg tror det bare er bra trening for meg. Så let's go. Paper, do my put my problems, paper.
Da var klokka 10:30, og jeg har vært Oslo rundt for å kjøpe kattesand. Åh ja, fordi ingenting åpner før klokka 10. Kjøpt lavendel katte. Åh! Lavendel kattesand og en ny spade til dassen, som er metall, så den blir ikke ødelagt. Fordi nå har jeg gått gjennom snart 5 sånne plastikkspader og har aldri funnet den i metall, men nå fant jeg det. Så nå varmer jeg opp ovnen for et rundstykke. Skal jeg stekke egg? Gotta get those protein, you know? Så skal jeg ta kreatinen min nå. Jeg tar sånn 4-5 gram. En toppa teskje, som er cirka sånn. Og sånn cirka er 5 gram. Jeg er ikke sånn kjempenøy på akkurat, men jeg tar 3-5 gram. Og den er 100% kreatin monohydrate. Monohydrat. Bare for at det er det jeg har hørt funker best på folk. Neck bright, I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that side. I'm in that new coupe, got a bin fire. I said what I said, right? Yeah, I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that west side. I'm in that new coupe, got a bin fire. Do no fake love. Tell lil' bruh shape up. The way we lit, they throwin' shade, but they never say nothing. Time that maze runner. I been known to stay stunned. My drip on Blade Runner. And the way we move, it ain't no creases on my A1s. 2021 bout to be mine, word to my day ones. So you shootin' blindside, I aim straight for the frames, huh? I don't take no L's, my boy, I learned from y'all mistakes, huh? I just up my rate, I made my way, get out of my lane, bruh. Now we got some traction, everything been so surreal. I'm trying to get used to keeping check of how I feel. Ex is somewhat stressed, she dropped the ball, but that's a will. I just tied a knot linked to the game, she got a pill. I'm much more concerned with how my time about to be billed. Need a couple meal tickets in my pocket till the bill. Quick to flip a bill, jump out of profit. I'm a real hitter with them wheels spinning, never stopping, I'm a boss. Yeah. Getting top in the backseat. Deck a critic in the analytic. Independent and we just beginning. Clearing anybody interfering. Tough loss, keep it tucked off. There's something plush, do the brush off. Free spirit, make a trust fall, right? Look at my neck, bright. I get that check right, I'm so blessed right. Off of that jet pipe, off of that side. I'm in that new coupe, got a bin fire. I said what I said right, yeah. I get that check right, I'm so blessed right. Off of that jet pipe, off of that west side. I'm in that new coupe, got a bin fire. Next fashion week we touching pay, yeah that's necessary. Double G kid, she speaking French but I'm not understanding. Mom sent those flicks of my daddy that drip hereditary. Let him talk it like I ain't next, let me disprove that they. I don't do pretend, I don't like percents. I'm not cool with friends of friends, I don't do the trends. I set them, I ain't lacking. I can't do content. Double rope chain necklace make her wet, she jumping out of skin. The Brody almost caught her straight from round away on split decision. We treat now like all we got is the moments we in. Always want to keep it real, lately I can't really tell if they about the things they saying or they say it just to sell. Ain't worry about no bill, cause when you building what we build, you know we hate. Yes guys, i dag var det bein igjen. En ganske tung økt, synes jeg. Men jeg synes jo alltid sånt er tungt da. Jeg tenkte bare å si en ting. Et tips som hjelper meg veldig mye med øvelser er det at man skal, når man utfører øvelsen, at man gjør det rolig og kontrollert, og så heller eksplosivt når man går opp igjen da. La oss i en squat. Og hvis man sliter med på en måte teknikk og buttwink og alt sammen, så vil jeg anbefale å ta noen negative squats. Eller bare sånn som jeg øvde på crossfitten da, når jeg prøvde å bli sterkere i det. Nå har jeg jo, løftet jeg jo ikke like mye squat som jeg pleide, men da pleide jeg å, eller vi pleide å ta sånn, la oss si 4 sekunder ned, 4 sekunder i bånd, 4 sekunder opp og 4 sekunder i topp. I dag så skal jeg til frisøren min, Tango Frisør i Tønsberg, så jeg skal ta toget 2,5 time. Så nå har jeg redigert dagens økt, og så skal jeg egentlig bare dusje, sminke meg og så dra til toget, og så skal vi få fiksa håret.
I dag var det bryst, skuldre og triceps var det I dag. Jeg ikke så god på å vite alt hva de tingene heter enda, men I hvert fall det var en veldig bra økt, koset meg som vanlig. Og nå har jeg hengt opp en taklampe her, helt alene. Det ser ikke så jærskelig bra ut oppi der, det skal jeg si, men det 3 meter opp til taket her, og jeg 1,64, så dere skjønner jo selv at jeg måtte på hvor mye jeg skal få til alene her. Jeg måtte ha en stol oppi sofaen, og så stått og pirket oppi der, altså det var helt for jævlig. Men det en løsning enn så lenge. Alt brannsikkert og sånt, ifølge pappa. Så jeg har gjort det, hvertfall. Men den fin da, den ser. I dag ukas siste økt. Det så kort. Det leit. Og det bein på planen. Jeg skal ta front squats, fordi det har jeg ikke gjort på en evighet, og det godt å variere litt siden jeg hadde back squat her om dagen. Det strak markløft, da tar jeg enten det eller RDLs. Jeg skal hvertfall spise frokost. Jeg drar litt senere I dag, for nå klokka 7:50. Fordi jeg bare merket at jeg var så trøtt om morgenen, så jeg bare lå og drøyde litt I senga. Og siden det ikke booking-greier nå lenger, på grunn av at det åpnet litt mer, så trenger jeg ikke å møte opp presist, så da kan jeg egentlig bare komme når jeg vil. Og det fredag, for faen. Det snart helg. Ferdig for uka. Jeg håper dere likte videoen. Dette har ikke bare vært en morsom greie. Dette har også vært en utfordring for meg selv. Dette liksom den første uka I hele mitt liv hvor jeg trener helt alene. Og jeg har faen meg filmet det også. Så let me be a little bit proud. Here I am. Så dette var altså, en veldig fin måte for meg å lage en bra video som jeg selv synes. Fordi jeg har jobbet ekstremt mye med den. Så jeg vil bare si tusen takk for at du så på videoen. Og tusen takk til alle fine meldinger som sier at jeg inspirerer
inspirerer dem til å trene eller bare komme seg opp av senga eller hva enn det måtte være. Tusen takk, det betyr ekstremt mye. Så håper jeg den videoen her kanskje gir deg litt ekstra motivasjon. Jeg er i hvert fall veldig motivert, og derfor vil jeg bare sende det i posten til dere. Så vil jeg bare si at det er helt ok å ikke trene også, det er du ikke nødt til å gjøre. Det her er bare min personlige terapigreie som har blitt en slags hobby også egentlig. Det er noe veldig fint med det, synes jeg da. Så, da ses vi i min neste video, og ikke glem å gi videoen en tommel opp. Ha det!